Finn, han var både snill og flink, sprang for mor ved første vink. Finn hadde bare en lyte, han var så lei til å skryte. Dette er en forferdelig sang. Den er laget av Margrethe Munthe, og den heter Reddharen, og den handler litt der med oppdragergjerningen, at før i tiden, mer enn nå kanskje, så gjaldt det å få snille barn, renslige, gløggespårte, greie, solide, sandru, og fremfor alt barn som ikke skrøt. Skrytende barn hadde man imidlertid råd med. Det gjaldt å skremme dem fra skrytingen. Og der var mødrene gode å ha. Dette er historien om Finn som skrøt og var redd, og moren hans som visste hva man kunne gjøre med den slags. Han skrøt og skrek og var slik til kar, snakket om hvor kjekk han var. Mor ville reddharen fange, hun visste så godt at han var bange. Sent en vinterkveld hun sa, spring på loftet da Finn og ta. Kurven som henger der inne, den kan du finne i blinde. Og du skulle bare sett Finn hvor blek han ble med ett. Lot som han slett ikke hørte, og ikke av flekken seg rørte. Nå, hvor blir det av deg, Finn? Skynd deg straks nå, gutten min. Mor var alvorlig i blikket, og mukke det nyttet nok ikke. Finn så stilt mot døren går, utenfor en stund han står. Trapper og ganger er sorte, og nå er motet blitt borte. Finn blir både het og kold, nisser, nøkk og stygge troll. Danser omkring i hans tanker, og hjertet det hamrer og banker. Gutten lister seg trinn for trinn, trappen opp og på loftet inn. Hu hvor det tusler og tassler, og hu hvor det rusler og rasler. Så nå er han ganske nær, han griper kurven, tyss, hør der. Og se, to ildkuler lyser, og hvor han skjelver og gyser. Han i trøya fikk et napp, høyt han skrek, og kurven slapp. Og fremover loftet han famlet, og nedover trappene ramlet. Mor hun lo da inn hans matt, og med ham den store katt. Finn, la nå skrytingen fare, nå vet vi at du er en hare.